Nå står vi utenfor Norges mest trafikerte ferjesamband, og rett bak oss her så ser vi den første elektrifiserte ferja deres. Den har avgang klokka 8 i dag, og vi skal være der. Da står vi på Bastøy Elektrik med administrerende direktør I Bastøfossen, Øyvind Lund. Kan ikke du fortelle oss litt om den nye båten? Jo, det kan jeg gjøre. Først vil jeg bare si at vi en stor milepæl for oss. Nå vi på første tur, som hele elektrisk over fjorden. Den nye båten, Bastøy Elektrik, bygd etter samme konsept som Bastøy 4, 5 og 6 som vi bygde I 2015, og 16 og 17. Men som har elektrisk fremdrift. Så den jo verdens største helelektriske ferge. Tar det vi kaller 200 pb, 200 personbiler, 600 passasjerer. Den har en batteripakke på litt over 4300 kW. Og den har foreløpig nå da et ladetårn I Horten, som vi kan lade opp til 9 megawatt. Så det vil si at vi kan lade denne fergen her på rundt 10-11 minutter når vi ligger inne og fullader den. Så det ganske store dimensjoner. Men den båten her, den har stor nok batterikapasitet og stor nok ladekapasitet til å gå hele tiden? Ja. Det har den. Altså du kan si at nå har vi jo ladetårn I Horten, så når vi kun har ladetårn I Horten, så går den ca. 65% elektrisk. Det vil si at den går den ene veien og kommer sånn halvveis tilbake. Kanskje I dag kommer vi faktisk tur I tur, fordi det helt flatt vann. Så vi må ha ladetårn på begge sider, men det holder vi på med nå I Moss, og det klar rett over sommeren. Men dere har flere båter. Hva skjer med de? Ja, vi har jo 5 båter vi har I rute. Så nå, allerede fra 1. februar I år, så Bastøy 4 tatt ut av drift. Nå på Vestland og bygges om til helelektrisk drift, akkurat som denne, med samme styringssystemer og batteripakker og muligheter. Den skal bli klar nå til juli. Da settes den I drift, og på høsten så bygger vi om Bastøy 6. Da skal den nå få bli full elektrisk, og den blir klargjort cirka I slutten av januar 2022. Da har vi 3 fartøy som full elektriske, og de tar cirka 75% av alle avganger over fjorden. Kan du fortelle litt om sambandet? Ja, altså dette er Norges største og travleste samband. Vi frakter 1,8 millioner kjøretøy hvert år. Cirka 3,8 millioner mennesker, og vi har cirka 36 000 avganger over fjorden hvert år. Hvor mye diesel vil dere spare? Når alle 3 har kommet I drift, og ladetårnet begge sider, så vil vi spare cirka 6 millioner liter diesel I året. Og det cirka 75% av alt dieselforbruk vi har I dag.